Arthur har vært i Norge over 15 år, og vi har bygd over 1200 biler. Kundegruppen vår alle typer kunder. Handverkere, kraftselskaper, politi, forsvaret, aktive friluftsmennesker. Det er en del av livsstilen hos mange. Så det er vanskelig å si hvem er typiske kunden egentlig. Type ombygging vi gjør, det er veldig forskjellig. Vi kaller ombyggingene våre etter dekkstørrelsen. 33-tommers ombygginger, 33-tommers skjul og så videre. Vi bygger fra 33-tommer og opp til 38-tommers ombygginger her i Norge. Vi har utstyrsmonteringer, vi har oppgradering på understell og kjøretøy med fjæroppsett og det som er tilpasset din bruk. I tillegg til det, da har vi ombygginger som er tilpasset til politiet, til forsvaret. Så det er ganske forskjellig som du kan få hos oss. Hvis en kunde ønsker seg en ombygd bil fra Arthur Trucks, da går han til sin forhandler og velger seg bil, og velger også ombygging. Og da kjøper han ombygging og alt utstyr via forhandleren sin. Da kommer bestillingen videre til oss. Vi får bilen fra bilhavnet. Vi tar bilen og bygger den om etter den spesifikasjonen som vi har sett på bilen, med alt utstyr og tilbehør. Vi viser bilen til Biltilsynet, og når han ferdig vist og registrert, da går bilen til forhandleren, som leveren til kunden. Så forhandleren tar seg av hele salgsprosessen på bingen. Hvis han vil ta en prat med oss om hva det er som han ønsker seg, og gå litt mer i dybden på utstyr og tilpasset pakka, for all del ring oss, og vi er det til å hjelpe til. Når det gjelder disse spesialkjøretøyene som vi bygger til bruk på Antarktika eller andre ekspedisjoner, da bygger vi de bilene på akkurat samme måte vi gjør til politiet, til forsvaret og til vanlige kunder i gata. Det er ingen forskjell på utstyr, deler eller menneskene som bygger. Så at du tar en bil som du kjøper til bruk i Norge og drar med den til Antarktika, det er godt mulig. Når det er så store inngrep som vi gjør på kjøretøyene, er det viktig at vi har kvalitet. Vi følger importørens garanti, så fører til ombygging. Det er ingen forskjell på garantier eller serviceintervaller på bilen. Det er en ting som er viktig for kunden og viktig for oss. Når det gjelder pris på ombyggingene, da varierer det veldig etter størrelse og utstyr. Det kan variere fra litt over 40 000 og over 200 000, men det vanligste ombyggingen hos oss er 35-tommers ombygging, og det ligger rundt 150 til 180 000 etter utstyrsnivå. Det morsomste vi har gjort i Arthur Trucks, det er vanskelig å si. Vi har vært på isbreer og gjort mye rart. Vi har vært på Magnus i Nordpolen, Antarktika, Sørpolen, turer i Midtøsten. Det har vært biletkjørtturer over Grønlandsisen. Det er vanskelig å si. Det er så mye morsomt som vi har gjort. Begge deler med våre kunder og som ekspedisjoner. Ambisjonen til Arctic Trucks, det er å bli ledende firma i Europa på ombygginger og salg av utstyr til firehjulstrekkere innen 2020. Det er målet. Det greier vi.